måten jeg skal vise dere i dag, er bare ekstremt kul. Fordi jeg holder nå i hånden min en levende fossil. Denne planten heter skavgras, og den er del av snellefamilien som utviklet seg for 300 millioner år siden. Det er før dinosaurene var her. Snellefamilien hadde et utrolig mangfold før, og inkluderte slekter med sneller som var over 30 meter høye. Det er på høyde med trærne vi har i dag. Nå, derimot, så har vi bare én snelleslekt igjen. Og den heter Equisetium, som skavgras er medlem i. Skavgras er kul på andre måter også, i tillegg til å være en levende fossil. Fordi når man kjenner på stilken, så er den veldig, veldig ru og hard å ta på. Dette er fordi den inneholder kiselsyre, som er et silikat som gjør at stengelen blir veldig, veldig stiv. Faktisk, i gamle dager, så brukte man skavgras for å polere og vaske opp kjøkkenutstyr og gamle sjeler. Og det er en god bruk for en levende fossil.